Hei, og velkommen til God kveld med din vert, Christian Steinberg. For mange av landets unge kan yrkesretninger være et stort dilemma. Utdanningstilbudene har økt kraftig de siste årene, og i dag har vi med oss en gjest som skal presentere sin karriereretning. Gi en stor applaus til selveste kongen på de syv havkjøl, Kaptein Sabeltan! God dag, Kaptein Sabeltan. En veldig bra introduksjon, Langkrabbe! Jo, tusen takk. Du er her i dag for å diskutere yrkesretninger med oss. Det stemmer, Langkrabbe! Langemann, sett seil på den sorte dame! Ja, han er ikke her. Jeg lurte på, yrkesretningen du har valgt, det er rett og slett sjørøverlivet. La meg ta over! Kjenner du glede av salt sjøsprøyt sprute deg i ansiktet, mens du stolt bærer tykke lag med sminke, velpleide ansiktshår, høye lærstøvler, fletter i håret og glinsende klær med gull og fjær overalt? Er en yrkesretning som sjørøver noe å vurdere? Ja vel, er denne yrkesretningen noe sosial? Er det noe man knytter bånd for resten av livet? Vi seilte fra Karibien og ankret opp i natt, ja. Bare basert på det faktum at vi hørte et rykte om en helt fantastisk skatt. Jeg skjønner, men var det noe sosialt liv ombord på båten her? Jeg er gode venner med Langemann, Pelle og Pysa og Pinky. Ja, kan man forvente god betaling i dette arbeidet? Er det godt betalt? Jeg jobber enda for å få tak i den fantastiske diamanten fra Lama Rama. Den skal gi meg god betaling, oppfylle alle mine ønsker og gjøre slik at sverdet mitt brenner når jeg fekter med Ruben den røde. Ja, så det er ganske godt betalt da, diamant fra Lama Rama. Hvordan forholder din yrkesretning seg til HMS, helse, miljø og sikkerhetsreglene? Jeg kan ikke svømme og er redd for haier, men vi har Pelle ombord, og vi har Pysa ombord, og vi er Langemann som setter seil på den sorte dame når jeg befaler. Jeg vil gjerne tilbake til dette her med HMS. Kan man forvente mye yrkesskader i en jobb som pirat? Man har regelmessige skader, for det er mye fekting og mye haier. Og jeg har også pirater ombord som mangler et øye eller fler. Mange har tre bein. Så dere er åpen for folk med handicap, forstår jeg? Ja. Jeg har også et spørsmål om en av personene du har ansatt i ditt foretak. Denne Langemann, lurer han virkelig alle, eller snakker han seg selv litt opp i skyene? Langemann lurer alle som en ulv i fåreklær. Ok. Han lurer til seg gull og smaragder. Han lurer også i mange tilfeller til seg sex. Det høres ikke helt etisk ut, dette her. En gang lurte han på seg HIV-viruset. Det var ikke særlig lurt. Du snakker mye om denne sorte damen, merker jeg. Langemann! Sett seil på den sorte dame! Ja, Langemann er ikke her. Jeg vil bare gjøre det klart og tydelig for alle seerne. Har du noen flere ønsker for fremtiden? Vær så snill! Gi meg grusomme Gabriels gullanker! Vær så snill! Du er veldig opptatt av dette konkrete ankeret. Du ser ut til å ha mer enn nok gull fra før. Hæ? Hørte du det? Var det grusomme Gabriel? Grusomme Gabriel? Han lusker rundt her, sammen med den onde Maga Khan. De er på jakt etter meg. Ja, hva har du gjort for å terge på deg disse karakterene? Det dreier seg i stor grad om en pokergjeld. Jeg skjønner. Men jeg har flere poster på programmet som jeg gjerne vil gå gjennom, så jeg må nesten si ha det bra til. Halli og dra! Her er vi igjen! Den sorte pirat og hans menn. Jeg skjønner. Langemann! Sett seil på den sorte dame! Han er fremdeles ikke, men ha det bra. Vi går videre i programmet.
Gi en stor applaus til... Oi, kapten. Den sorte dame er klar.